Faktisk ikke å gjøre. Ta øre. Vent. Du slipper i hvert fall å bry deg om at du ikke får vann ned til hårbunnen i hvert fall da. Faen, hva kommer Ida til å si da? Nei, det Du kommer ikke til å kjenne igjen en gang, vet du. Det er jo så jævla utlending. Faen, det er noe hår langt ned i nakken, jo, vet du. Slå inn at det. Det ser jævlig bra ut, Mathias. Ja, takk. Og så lapper du. Du ser sånn den julebordene. Det er sånn stripe og så dra opp hjernen. Og så må vi få her, jo. Det er litt der da. Litt der sånn. Ja. Og så er det masse i nakken da. Ta det etterpå.